Så skjønn. Det er jo ekstra søte når det er små. Veldig forbedring fra i går, altså. Helt utrolig. Et av de stedene i parken som kalles nasjonalromantisk, er nordisk villmark. Her lever mange av Nordens rovdyr. Og kanskje mest kjent av dem alle, ulven. Mytomspunnen, mystisk og sky. Ulven jager og jakter i flokk, og kan legge ned store byttedyr sammen. I Norge er den hovedsakelig truet fordi den jaktes av mennesker, og er derfor blitt fredet. Under en stor og rund fullmåne ble ulvetispa Frøya drektig. Og 10 uker senere tok disse 2 nøstene sine første steg nede i hiet de ble født i. Og nå er parkens veterinær og hans team på vei opp for å se om alt står bra til med dem. Den som gleder seg mest til å møte de små er Harald, som til daglig arbeider i nordisk villmark. Vi skal inn og få kikket til ulvene. Vi har registrert at det er kommet valper her, og vi er veldig spent på om alle er bra. Og det er alltid litt spennende med det første besøket. Bare å ikke merke at vi er på gang nå, så. For parkens veterinær er ikke fødselen uventet. Og vi vet nesten datoen som hun får valper. Men vi vet jo ikke hvor hun har lagt igjen. Så det som gjelder når vi går inn og leider, så må vi gjøre det litt fort. Sånn at ikke mor skjønner og blir mistenksomt og begynner å flytte dem. Ulven har svært god luktesans, og Frøya får kjapt ferten av teamet som nærmer seg hiet hennes. Derfor trekker hun seg bort. Det ser ut som hun har holdt til her, men ja. Ja. Det var her, ja. Det er blitt store. Ja, det er det. Veldig store. Ser du den? Til venstre. Der inne. Det er det jeg vet ikke hva som er venstre, vet du. Det er flere. Det er enda igjen. Jeg skal ta. Det er litt stas med ulv. Det er fine. Det er ikke flere ulv her nå. Det er det som med alle andre dyr, at det er jo ekstra søte når det er små. Holder han litt tett inntil, sa han. Han føler litt trygghet. Alle dyr er veldig skjønne når de er små, men ulven må jo være noe av det herligste som finnes på ulven. Så må de veies og merkes. De valpene de er så små nå at det ikke er noe skremt når vi kommer inn og håndterer dem, så det er et veldig fint tidspunkt for oss å kunne håndtere dem. Han har en liten, hvis du skriver på helt på distalt på halen, så har han en sånn en knekk i halevirvelen. Jo eldre de blir, jo mer redde vil de blitt for oss da. Akkurat nå er det helt topp. Så de her skal få lov å vokse opp i flokken vår. Sånn. Nå tror jeg vi skal trekke oss fort tilbake, så mora kan få lov å komme. Skitten blir han også, altså ulvebæsj. Det er ikke verst. Frøya, som har observert dyrepasserne, følger så instinktene sine og flytter valpene til et nytt og trygt hi. Dette vet Harald, og nettopp derfor
har han en liten utfordring fremfor seg. I parken er det noe helt vanvittig som skjer. Det afrikanske kontinentet er nemlig i ferd med å utvides. Nå er det i full gang med gravinger til gepardanlegget. Så dette her skal bli moro å se når de kommer. Så det gleder vi oss veldig til. Og for at dette dyret skal trives, må de ha nok av plass å løpe på. Nærmere sagt 13 mål. Så nå skal jeg rett og slett ned til Brås dyrpark i Sverige for å se hvordan de holder gepardene sine der nede. Borås ligger i Sør-Sverige og er som dyreparken i Kristiansand med i et bevaringsprogram for truede dyrearter. En av dem er gepardene. Den som har ansvaret for dem er Ulrika. Velkommen til Borås. Takk for det. Takk for det. Jeg hørte at du var interessert av å titte på våre geparder. Det er. Geparder er jo veldig spennende, for det er jo verdens raskeste dyr. Geparden løper nemlig så raskt at den hadde fått bot på norske motorveier, nemlig 112 kilometer i timen. Til forskjell fra andre kattedyr kan ikke geparden trekke inn klørene på poten. Den fungerer således som en utmerket piggsko å løpe på. Utrolig fascinerende og flotte dyr, altså. Det er mange som har store forventninger til å se gepard i dyreparken. Det er noen fra denne parken som skal få sitt nye hjem i Kristiansand. Disse klovene er kanskje bedre enn alle skotyper som finnes. De synker hverken gjennom myr eller snø, selv om de bærer på verdens største hjortedyr, også kalt skogens konge. Skogens konge, som er svært fornøyd med sitt skotøy, er Odin. Etter en vellykket date med sin partner Oda, fikk de barn. Den svært så engasjerte og unge dyrepasseren Alexander er den som i dag har ansvaret for elgene. Og han kjenner elgfamilien bedre enn de fleste. Møter du en elg i brunst, eller en sånn som Oda er nå, med kalver, så ville jeg vært ganske så forsiktig. Bare når jeg går langs gjerdene her, så merker jeg at Oda hun er ganske ilter. Hun kommer løpende etter meg og buser mot meg. Hun kan være ganske så aggressiv og på godt norsk vannevond. Men det tenker vi mer på som at hun har mye morsinstinkt, at hun er god og trygg mor. Og det er ikke rart at Oda er beskyttende, for Odin er utstyrt med et vilt temperament og et brutalt gevir som kan skade barna nå når han er i brunst. Oksene kan gjøre en stor fare for små kalver, og sånne små kalver de tåler jo ikke like mye som en hardfør stor voksen elg, så det er jo å prøve å unngå da, at de går for så mye kontakt. Spesielt da Odin kan være litt hard med det. Derfor er det satt opp en port mellom dem, slik at ikke geviret til Odin skal rive dem i fillebiter. Odin er ikke kjent for å være en veldig god far. Alt virker å gå på skinner for den unge dyrepasseren, som fornøyd kan puste ut og reise videre. Men i det Odin rusler ned i det store hegnet sitt, blir en av kalvene litt for nysgjerrig. Og plutselig forviller hun seg inn til Odin, som merker at noen har trengt seg inn i hans kongerike. Samtidig, et annet sted i parken, har noen av endene litt mye luft i magen. Som uheldigvis siver opp i disse neseborene. Et annet sted går det opp for denne karen at han kanskje bør gå til innkjøp av briller. Stillheten har akkurat rukket å senke seg i nordisk villmark.
da en superglad flokk med tobeinte ankommer parken. Harald sin sønn Håkon har nemlig bursdag, og alle hans venner er så heldige å få feire denne dagen sammen med han. Etter hjemmelaget sjokoladekake kommer vi til det som Harald har gledet seg mest til. Og så er det kveldens høydepunkt. Det er ulv. Og da må vi prøve å kikke veldig nøye om vi klarer å se de minste valpene. Det er noe jeg har lyst til å vise frem. Så når jeg opplever de lett, når jeg er alene, ser de på morgenen og ut før gjestene er på plass. Og smådyr er alltid litt søtere enn de voksne. Skal vi gå? Men da flokken ankommer det store ulvehegnet, står det helt tomt. Og barnas blikk treffer kun nordisk flora. Ulven er et svært sky og tilbaketrukket dyr, og siden moren har flyttet valpene, er oddsen heller dårlig for den håpefulle dyrepasseren. Kom da! Oppe hos elgene speider moren Oda fortvilet bort på kalven som har forvillet seg inn til den brunstige og hissige faren Odin. Dette har også dyrepasseren Alex fått rede på og er nå på vei opp for å redde den lille. Elgen har særdeles god luktesans, og det kan virke som om Odin har fått ferten av den lille kalven. Med klampen i bånd suser nå Alex gjennom skogene på vei mot elgene. Planen er å få lukket den ytterste porten slik at Odin ikke kommer inn til kalven. Men tiden er ikke på Alex sin side. Skulle noe hende med den lille, vet Alexander at det vil gå sterkt inn på ham. Ja, så kalven de er jo så søde og små, og jeg har jo følt det helt siden de var bitte små. Så det at hvis noen av de skulle bli skadet, hadde vært veldig tragisk. Skal ta sperre av for oksene, for nå er de på vei opp. Og så i oksehenget så går de små kalvene. Så for å unngå da at de skader seg, så sperrer jeg de av så fort som mulig. Så der er han, ja. Kanskje skyndte meg litt. Til sin store forbauselse ser Alex at Odin er mye nærmere kalven enn han trodde. Nå er oksa på vei opp. Og så er kalven inne hos oksene, så det gjelder egentlig å få sperre av så fort som mulig. I Borås skal nå Mikael lære mer om gepardene, og i dag hvordan fôre dem. Det her er de bor, ja. Utenfor rumler det i de prikkete magene til gepardene, som kan lukte at det er... Høne på meny. Høne i dag. Ja. Geparden lever ofte i små grupper, noe som fører til noen fine fordeler. Det fungerer veldig bra med ett byte, så deler de alle åtta på det og äter tillsammans. Det er koselig, litt familiehygge. Ja. Det skapar lite
gemenskap mellan dem, att de tvingas att dela bytet mer naturligt. Ja, nå skal vi bare slippe det inn da. Ja. Ja, jeg er klar. Dersom man skulle være så uheldig og ende opp som gepardmat, ville det ha sett slik ut. Det er utrolig spennende å få de såpass nær 12. Så det var litt spesielt å komme inn her, for jeg har aldri hørt lyden av de sånn før, og det hørtes ut som et fuglehus når jeg kom her, for det er ordentlig sånn pipelyd, sånn fuglelyd. Så nei, det var utrolig gøy å komme inn og se. Hei! Oppholdet har vært mer enn givende for Mikael, som nå gleder seg til å få gepardene hjem til Kristiansand. Det er nå bare 20 meter mellom den hissige oksen Odin og den lille kalven. Kalven har klart å komme seg inn i oksehenget, så nå må jeg få sperre av så fort som mulig. For disse små kan jo faktisk skade seg hvis oksene bestemmer seg for å gå til angrep på dem. Alex gir på de siste metrene. Kommer han ikke først, ser fremtiden mørk ut for den lille kalven. Hei! Beklager deg som jeg var før deg. Vet du hva har lyst til å inn, men... Og som barn flest hopper den lille inn igjen til mor. Uten å vite hvilken fare som truet. Dette er noe ikke Alex vil gjenoppleve. Som du ser her, så er det jo rimelig god plass mellom disse sprinklene. Så de sniger seg rett og slett bare gjennom. For det kan ikke være sånn at det... At Odin og Helge må gå og spørre en nederhenge hele tiden. Klarer å få den inn. Vi klarer å få lagt den over. Sånn! Ja, fornøyd med denne. Og med det senker roen seg over elghegnet, bare avbrutt av lysstrålene som faller stille ned over dem. Litt lenger borte i skogen har mørket senket seg over bursdagsselskapet uten at ulvungene har vist seg. Men det er litt vanskelig når ulvene ikke vil gjøre som jeg vil. Da. Ut fra den grønne kamuflasjen stikker noen snuter frem. Ja, der! Oppe der! Da! Jeg skal en tid! Nå kommer det en ulv ned. Ja, det er full! Og siden det å nærme seg ulv er livsfarlig og uaktuelt for et barneselskap, har Harald juksa litt. Ser du hva det er? Ulv. Det er en god å kose med. Ja. Så vandrer barneflokken videre. I ulveheine springer to små, som om ikke lenge skal bli store. Men det er en annen historie. Endelig er den store dagen kommet for parken. Ja, vi har vært i Borås dyrepark i Sverige og hentet 4 geparder. Jeg er spent på å få dem inn i anlegget her og se hvordan de trives. Mikael har stor forståelse for at kattene er litt skeptiske. Dette her er helt nytt, så dette her er jo selvfølgelig litt skremmende. Så de er nok litt skeptiske. For bare å være litt rolig, så tror jeg det vil gå veldig greit.
Parkens direktør kjenner også glede spre seg gjennom kroppen i stor fart. Det er jo på mange måter dyrenes Formel 1, så det er spennende i seg selv. Vi håper jo at vi kan gi gjestene mange gode opplevelser med å vise kraftfullhet. Og med en gang de vandrer ut på slettene, fordufter skepsisen når instinktene finner sitt hjem. Så har vi lavt en løpelinje inn hos deg for å vise hvor raske det er. Så det er godt å se at de trives godt og har det bra. Så dette her ser bra ut for fortsettelsen. I dyrenes verden som i vår handler det om å gi alt for hverandre. Om at begeistring smitter. Og at naturen er en uendelig kilde av mirakler.